På havbunnen er det ikke vanskelig å se at det er vannrette soner i fjæreområdet. Her er det mange faktorer som spiller inn. De viktigste er tidevann, saltholdighet, temperatur, lys, strøm og bølger, men også forhold mellom algene og dyrene spiller inn. Over selve fjæresonen ser vi gjerne et belte med en gul lav som heter messinglav. I denne sonen, som vi kaller sjørokksonen, ser vi også enkelte arter blomsterplanter, som for eksempel strandnellik og strandasters, som også kan gå ned i den svarte marebekksonen, som vi også kaller sprøytesonen eller bølgeslagsonen. Nede i denne kan vi også treffe på de første brunalgene. Øverst av de er den lille sauetangen som tåler å være lenge tørrlagt. Nedenfor marebekksonen kommer selve fjæresonen, som vi gjerne sier starter med øvre grense for fjærerur. Nedenfor selve fjæresonen kommer selve sjøsonen, som ikke blir tørrlagt ved lavvann. Vi sier gjerne at sjøsonen starter der sagtangen begynner. Men det hender nok at den øverste sagtangen blir tørrlagt når det er mye fjære. Nede i sjøsonen dominerer ofte de store brunalgene, som vi kaller tarer. Her ser vi en av dem, fingertare. Normalt undersøker vi fjæra ved fjære sjø, men her er vi nede ved høyvann eller flo, som vi også kaller det. Der er hele fjæresonen dekket av sjøvann. Noen steder i landet vårt er det stor forskjell mellom flo og fjære, andre steder omtrent ingen. Prøv å finne ut hvor mye det er der du bor. Men forskjell mellom flo og fjære varierer også mellom ukene, månedene, året, værforhold. Dette kan være litt vanskelig å forstå. Både månen og solens tiltrekningskraft spiller inn. Månen og solens posisjon i forhold til hverandre. Høytrykk presser vannet nedover. Ved lavtrykk stiger vannstanden.